I dag er det bare 3 dager igjen til jul, og da blir det stor julefeiring på meg og deg. Det betyr også at det er bare 3 dager vi har til å legge inn noe i julebildet vårt. I dag skal vi legge til den første vismannen. Det var flere vise menn som hadde ventet og ventet og ventet på at Gud skulle sende noen som skulle redde og frelse verden. De hadde lest mange bøker, historiebøker, studert stjernene, gamle profetier, og de visste at denne redningsmannen ville dukke opp under den største stjernen som noen gang hadde sett. Så, da de så stjernen de hadde ventet på, endelig dukket opp på himmelen, pakket de kamelene, og så fulgte de den.